Så jeg har lyst til å starte denne runden med en håndsopprekning. Hvem her av dere tror at folk får bedre råd i år? Opp med en hånd. Altså, hvor mange er det? En, to... Er det en halv her, eller er det en helhjert? Ja. 0,2. 0,2. Og en hel eller en halv? Ikke alle, men veldig mange får bedre råd i år. Ja. Hvorfor skal det bli så mye bedre nå? Jeg håper det endelig er mitt hjerte, for jeg mener folk fortjener å få bedre råd. Vi har hatt to veldig tøffe år med stor reallønnsnedgang for mange. Altså, vi har 3,3% det ene året og 2,5% det andre året. Så det at vi nå endelig får et år hvor det går opp, så er det ikke riktig at det ikke var reallønnsvekst tidligere. Det har vært reallønnsvekst 7 av 8 år når jeg var statsminister. Det var ett år, 2016, hvor det ikke var det. Men når jeg ser bare noen, så er det fordi at ledigheten er altså nå litt økende. Det betyr at det er flere som står uten jobb. Det andre som skjer er jo at veldig mange av de unge, som er de som har mest marginal inntekt, og som får ha store lån, de opplever nok at den renten som nå skyves og skyves på å gå ned, i motsetning til nabolandene våre, hvor den faktisk går ned, ja, den er den største utgiften deres. Og de opplever nok ikke at det er blitt mye lettere dette året, selv om det blir en litt høyt. De som er i vår alder, som har penger på bok og kanskje har kommet videre i livet, sant? De som er på plussiden, vi får det ganske mye bedre nå. Men jeg har veldig omsorg for og tanke på de barn og unge som nå står i, enten med foreldre med lav økonomi, eller andre for å komme inn og klare å holde økonomien sammen, selv om renten har økt så mye. Vi må løfte alle, og derfor er MDGs resept feil. Det er et godt stikkord til det jeg mener på en måte dere gjør feil. For en av de tingene jeg nå har vært i 4 debatter med Jonas Gahr Støre i løpet av denne uken. Hyggelig, og alle, og det har vært hyggelig, veldig hyggelig. Du er en grei mann og alt mulig sånt, men politikken din er feil. Og på ett område så anklager du meg kontinuerlig. Og det er at når vi gir barnetrygd til alle, så medfører at de med lavest inntekt, som faktisk ikke betaler fullt i barnehagene, eller ikke betaler i det hele tatt for det, så sier du at det er veiing og prøving, og det er vi som er vanskelig og sånn. Men det betyr at vi målrettet har sørget for gjennom denne krisen at de med lavest inntekt får det bedre. Så våre løsninger har ikke gitt mer forskjeller, det har gitt bedre råd for de med lavest inntekt hvis de hadde vært gjennomført. Akkurat det samme som skattevridningen. Vi har mye mer skattelettelser på de laveste inntektene enn det dere gjør nå. Så det er ikke sånn at det går an å kalle oss andre forskjellsfolk, for det er faktisk sånn at våre alternative statsbudsjetter hadde gjort det bedre for de med lavest inntekt, enslige forsørgere, de som har det trangest akkurat nå. Nå hadde du jo ikke rukket å si det da, men hun kom deg i forkjøpet. Men altså, Erna Solberg, Aftenposten hadde en gjennomgang av hvem er det som gir best tilbud til folk når det gjelder velferd. Det er våre modeller som gir bedre enn det dere gjør. Så vil jeg si at dette er en veldig interessant debatt vi skal ta. For jeg mener at den behovsprøvingen som dere sier, alle trenger ikke krisetilbudet, la oss ta de som trenger det aller mest. Da skal dere inn med behovsprøving, og det er å veie og måle og registrere. Er det dårlig nok for deg for at du skal få billigere barnehage? Jeg er opptatt av at læreren, sykepleieren, bussjåføren, folk som bidrar til fellesskapet, skal få billigere barnehageplass. Det får de med oss. Men det som er så interessant, det er at det de ikke snakker om nå, det er at nummer én på lista er kutt i formuesskatten. Det er kutt av de som skal med mest til, som har mest fra før. Så mens folk skal måles for å se om de har det ille nok til å få en støtte som låser dem fast på et lavt nivå, da kan de få en barnehageplass, tjener de mer, så mister de den. Når det gjelder skattekuttene, da er det ingen vurdering. Da er det fritt ut i milliardene. Og dette er to helt forskjellige modeller. Vi har en helt forutsigbar rolle, en helt forutsigbar modell, som sier at hvis du har mindre enn en viss grad av inntekt, så får du inntektsgradering. Du fyller ut et lite skjema og sender inn til kommunen, og så får du det. Det er ikke veiing og måling, det er hjelp til de enslige forsørgerne som sitter med 1 og 2 barn i barnehage, og som faktisk får gratis barnehageplass med vår politikk. Og det betyr at de barna får lov å være sammen med andre barn, de får en mulighet til å være der. Når du smører ut mer lavere barnehagepriser til alle, så er det kjempefint. Det er ikke å smøre ut der, men det er å se inn i et klasserom. Inn i en barnehave, så er det den norske modellen at der kommer barna, de er like. Det skal ikke være sånn at noen skal sitte og føle på skam. Vi, fordi vi har det så dårlig, foreldrene er så fattige, så får vi betalt barnehaveplassen. De andre må betale selv. Det føler ikke barna på i det hele tatt. Jeg bryter det der. Ny håndsopprekning, dere. Hvem her mener at den økonomiske politikken, dere politikere fører og har ført, har gitt utslag i svak krone. Opp med en hånd. På kort eller lang sikt? Om det bare har gjort det.
Ja. Ja, men altså, jeg kan begrunne hvorfor. Ja, to hender, to og en halv, tre. Ja, greit, begrunn. Altså, hovedgrunnen til at vi har en kronekurs nå, at vi har en liten økonomi, vi har en flytende kronekurs, som gjør at i en verden som urolig, så det mange som spekulerer, og så stikker de av fra en sånn liten. Og det mener jeg hovedgrunnen. Men det kan være mulighet til å få lage et bolverk mot dette, og det hvis vi har en sterk økonomi med høyere produktivitet, hvis vi hadde klart å gjøre noe med det som hovedutfordringene våre fremover, som lav produktivitet i Norge, at den har falt. Før hadde Norge høyere produktivitet, i nordiske land hadde høyere produktivitet enn mange andre land hadde, derfor kunne vi bevilge oss høyere velferd og mer lønn. Nå har vi ikke det lenger, nå ligger vi i det lave skiktet, det gjør det vanskeligere. Og det vi har sett er jo at vi har 7 terminer nå hvor penger har flyttet ut av Norge fra folk som altså utlendinger har investert mindre. Vi ser at det bolverket mindre. Og jeg mener jo at regjeringen ikke har gjort nok i den tiden for å skape tiltro til norsk økonomi, blant annet gjennom alle de økonomiske eksperimentene, store brå endringer i skattesystemet, som bidrar til at folk opplever at det å investere i Norge har en større politisk risiko. Så hvis du ikke skulle mumle i skjegget, mener du han har skyld i den saken? Nei, og det er det jeg sier. Hovedgrunnen er, men vi kunne hatt et bedre bolverk, og jobben vår fremover er jo å jobbe for å sørge for at norsk økonomi blir sterkere på lang sikt, så flere vil beholde norske kroner, sånn at verdien går opp. Den største bekymringen som kom i den meldingen som dere la frem på fredag, perspektivmeldingen, det er jo det at fra den forrige perspektivmeldingen til nå, så har potensialet for reallønnsøkning i Norge falt fra 0,9% per år frem til 2060 til 0,1%. Det er mye tall her. Og dette betyr egentlig at nå har vi brukt mye tid i begynnelsen på å snakke om at folk skal få det bedre. Men dette er jo en indikasjon på at vi ikke kommer til å få reallønnsøkninger hvis ikke vi jobber med de grunnleggende strukturelle utfordringene i norsk økonomi, og det å jobbe med produktivitet, mer verdiskaping, sørge for at flere bedrifter etableres. Og sørge for at du får økonomisk vekst. Superkort. For det første så mener jeg at grunnen til at vi har sagt ja til Venstres forslag på å tenke kommisjon, er ikke at vi skal endre politikken, men at vi skal vite mer om det ingen har svar på nå. Hvorfor er det sånn at vi blir så usikre? Hvorfor faller den så mye? Og i en periode så var kronekursen for høy i Norge. Vi mistet massivt mange bedrifter på slutten av 2006-2010 ut av landet på grunn av høy kronekurs, fordi den fulgte oljen. Den knekken med oljen, den forsvant i 2016 med oljeprisfallet. Jo, men altså, det som er viktig å si, det er at det vi har kontroll over, og det vi politikere egentlig bør konsentrere oss mest om, det er å sørge for at vi har en solid og robust norsk økonomi, hvor det er attraktivt å investere, og utlendinger og folk har lyst til å investere. Det har du sagt. Da må du ikke snakke norsk økonomi ned hele tiden. Jeg snakker ikke norsk økonomi ned, jeg snakker ned din økonomiske politikk, og det må du tåle, Trygve, for den er feil. Men senere sommer, så ble Norge kåret til verdens rikeste land. Vi har en trygg økonomi, en sterk økonomi, og vi har en veldig viktig oljesektor som tjener oss svært godt. Yes, vi gjør oss klare til ny duell. Og Erna Solberg kan gjøre seg klar. Og det samme kan... Jonas Gahr Støre. Det høres meg det der, ja. Dere kan komme frem. Israel har reagert kraftig overfor Norge etter at regjeringen anerkjente Palestina som stat. Den israelske ambassadøren har reist hjem, for godt faktisk, og flere norske diplomater som jobbet på Vestbredden har mistet diplomatstatusen sin. Feil tidspunkt for å anerkjenne Palestina har Ines Eriksen Søreide fra Høyre sagt. Så, har Norge begått en brøler, eller er det Israel som overreagerer? Erna Solberg, du begynner. Ja, jeg mener jo at Israel overreagerer, fordi jeg mener at det burde vært, altså det er ingen grunn til den sterke reaksjonen, men vi må også tenke vår utenrikspolitikk mer langsiktig, og det som jo er den utfordringen vi synes med tidspunktet vi gjorde dette på, var spørsmålet, kunne vi ikke sett at i dagens krigssituasjon, uten at det faktisk var en palestinsk reell stat vi kunne anerkjenne, at vi ville få sånne store reaksjoner, og de som nå taper på det, det er palestinerne som vi ikke kan hjelpe. Dette var tidspunktet for å anerkjenne Palestina. Det var tidspunktet for å si at når han kommer ut av denne fryktelige krigen, så må palestinerne få rett til å bli behandlet som en stat med retter og plikter. Hvis vi ikke gjør det, så er det de stemmene som prediker vold og terror på Palestina som blir hørt.
Vi vil høre de palestinerne som vil se en ny fremtid, som vi hadde den retten til stat de skulle ha til 1948. Det alt for sent. Israel har overreagert. Det ikke rettet mot Israel. Det rettet for fred i Midtøsten. Men konsekvensene... Konsekvensene nå at vi som har vært en trygg giver og støttespiller til Palestina, vi kommer ikke inn med vår hjelp lenger. Det betyr at det de som egentlig rammes av, at vi tirret opp Israel med en anerkjennelse på et tidspunkt hvor veldig få andre vestlige land gjorde det samme, ja, de som tar konsekvensen av dette palestinere på bakken som nå ikke får den hjelpen som trenger. Vi gjorde dette med Spania, Irland, Slovenia, seriøse land som vi står sammen med. Vi lar oss ikke diktere av et israelsk perspektiv som sier at det å se palestinernes rett, det har det ikke lov til å gjøre. Denne regjeringen i Israel, det den som problemet. Den hører ikke på andre parter. Den lar ikke andre komme inn og bidra. Vi kommer til å fortsette å støtte palestinerne. Det skal vi klare. Vi har mange måter å gjøre det på, og en verden forstår hvorfor dette var nødvendig. Tidspunktet for å anerkjenne Palestina ville komme på et eller annet tidspunkt, gitt at vi får det. Og det, alle vi som enige i en tostatsløsning, vi mener også at vi skal ha en palestinsk stat. Det vi ikke uenige i. Men når det gjelder timingen nå, så det jo i så opprørt vann, så ga ikke dette noen bevegelse. Det ga en tilbakeslag. Det gir et tilbakeslag for mulighetene til å hjelpe. Det gir et tilbakeslag for det arbeidet vi over mange, mange år har. Og vi har tross alt ledet det arbeidet med å hjelpe de palestinske selvstyremyndighetene. Nå vi ute av det. Hvis dette var et tilbakeslag for palestinerne, så ville de sagt det til oss. De er selvfølgelig veldig takknemlige for at vi gjør dette. Jeg mener det var riktig å gjøre det nå. Jeg har jobbet med dette i så mange år. Vi kan ikke bli et gissel som sier at vi kan gjøre det den dagen Israel går med på en fred med palestinerne. Det å sette palestinerne i en umulig situasjon. Vi gjør det med Spania, vi gjør det med Irland, vi gjør det med Slovenia, og tro meg, Erna Solberg, andre land kommer til å følge etter, og det på tide. Og vi enige om at det alle som for en tostatsløsning, også for en palestinsk stat. Men det som og det regjeringens privilegier, som jeg også sa til statsministeren på det tidspunktet dette skjedde, det regjeringens privilegier å velge det tidspunktet, men jeg mener altså at det vi ser nå at det var et feil valg. Dette bidrar til større nød, mindre muligheter til hjelp, og at Norge, og det betyr ikke så mye egentlig, men at Norge har en mindre mulighet til å spille en aktiv rolle for å få til endring. Hva har den rollen vært? Det ikke en part som vil høre på. Netanyahu-regjeringen hører ikke på noen. Skal vi sitte da med hendene på ryggen og ikke kunne si det vi skal gjøre? Ut av denne krigen må det komme en tostatsløsning. Det ser verden, det ser USA, det sier vi. Og der kommer jeg tilbake til det igjen. Da sier vi til palestinere, vi skal behandle dere med de plikter og rettigheter det å være stat. Hvis vi ikke gjør det, så det Hamas, jihad og terroristene som kommer til å sette tonen. Det fortjener ikke palestinerne. Og for øyeblikket er vi blitt handlingslammet for å kunne gjøre noe som bidrar til å få hjelp inn til palestinerne og samtidig få kontakt til israelske myndigheter. Norges rolle i Midtøsten på dette området har altså blitt feist vekk av regjeringen på en ganske rask operasjon. Jeg håper jo at dette var en tydelig vurdering som dere hadde med. Det vet ikke jeg om dere gjorde, at dere hadde tenkt igjennom de advarslene dere også fikk, som jeg vet at dere har fått, om at dette kunne medføre det dere har gjort. Du har vært ryddig, Erna. Jeg har kunnet ringe deg og konsultere deg. Du har sagt det du har gjort, og det mener jeg på en ryddig måte. Men du kjenner meg dårlig om du tror at jeg handlingslammet til denne saken. For jeg jobber med Europa, jeg jobber med arabiske land, jeg jobber med USA for å få i gang en prosess etter denne krigen, så det kommer hjelp til palestinerne. Dette med at de tar tilbake de visumene, det rammer egentlig ikke Norge. Det rammer palestinerne, og så rammer de israelerne. For hvis palestinerne ikke får sin selvstyremyndighet til å virke, så går det ut over sikkerheten, også på Vestbredden. Derfor var Norges valg riktig, og tidspunktet var nødvendig. Ja, vårt mål vil i alle fall være. Åja! Det jeg som... Har du som talt feil? Dere er vist ferdig. Tusen takk! Ja, for du har jo sagt ingen nye unge på uføre, har du sagt. Ja. Jeg synes at dette et så stort og viktig og alvorlig tema fremover, at vi egentlig burde ha en samtale i stedet for å slå hverandre i hodet med mange ting. En av de tallene som ligger i perspektivmeldingen, som ganske spennende og som urovekkende, det at 80% av de som kommer til AAP, altså arbeidsavklaringspenger, under 35 år, har aldri vært på sykelønnsordningen, for de har aldri vært i jobb.
Det betyr at vi har en stor gruppe med ungdommer som aldri kommer ordentlig inn og får noen rettigheter. Og da er det en kombinasjon av å begynne å jobbe med skolen mer målrettet, jobbe med tilrettelagt psykisk helsehjelp, jobbe med å nettopp hindre at man får uføretrygd hvis man er av psykiske problemer i en viss periode for å sikre inntekten, men har andre måter å sikre inntekten på mens man kvalifiseres. Derfor er vi opptatt av å løfte andre ordninger enn AAP, for eksempel kvalifiseringsstønaden. Ja, det du egentlig sa der var at selv om man er syk, altså psykisk syk, så skal man ikke få uføretrygd. Nei, men man kan få annen inntektshjelp som er mer midlertidig på den veien, hvor du kombinerer å jobbe og være syk og få behandling. Og grunnen til at det er viktig, det er at du blir ikke nødvendigvis mer frisk av å sitte hjemme og vente på en psykologtime i uken. Du blir mer frisk av å være i et arbeidsfellesskap sammen med andre mennesker, at noen forventer noe av deg. Ja, vi burde være enige om dette. Men da Senterpartiet overtok i regjering, så lå der en stortingsmelding med veldig mye av føringene på ungdomskriminalitet og hva skulle gjøres. Den lå til behandling i Stortinget. Regjeringen trakk den tilbake. Alle de tiltakene som vi nå diskuterer er skissert i den stortingsmeldingen, pluss mange forebyggende tiltak som ikke er gjort. I tillegg så tok Senterpartiet over Barne- og familiedepartementet, som hadde et utvalg som nettopp hadde til ansvar å se blant annet på institusjonstilbudet for de med store problemer. Det endret dere mandatet og tok ut det som dreide seg om forholdet til justissektoren, og dere tok ut dette med de. Så når dere gikk inn, så ikke dere at ungdomskriminaliteten var begynt å vokse. Dere tenkte bare på å åpne nye kontorer rundt omkring i distriktene, og det vi trenger nå, det er å komme tilbake igjen til den planen som lå fra vår regjering, hvor vi sørger for både å ha mer politi, for det er dramatisk nedbygging mange steder av forebyggende arbeid fra politiet. Det andre er å få hjemler til å bortvise ungdom, til å bruke fotlenke hvis vi trenger å gjøre det i perioder for at de ikke kommer der, og sørge for at vi har virkemidler som gjør at vi følger de enkelte. Og vi har foreslått og sagt at vi trenger mer en-til-en oppfølging på de som er verstingene. For det er en ganske liten gruppe som egentlig står for hovedtyngden av denne kriminaliteten. Og kan du få politi og kommune sammen til å samarbeide, sånn som man har gjort i København, med en-til-en oppfølging av disse, så får du gjort veldig mye for å brekke opp de miljøene vi ser i dag. Pense deg litt tilbake på denne gruppa som da er under den kriminelle lavalderen, og som hverken barnevern eller fengselsvesen kan ta hånd om. Hva skal skje med det? For det første, hvis det var slik at fagfolkene sa «senk den kriminelle lavalderen», det løser det. Det sier de ikke. Danskene prøvde det i 2010. Gikk et par år, de tok den tilbake. Så det tror jeg ikke vi skal gjøre. 15 år, de under det, de er barn. Men de kan være farlige. Så det som er poenget her, er at det er egentlig et hull i velferdsstaten vår her. For dette er barn som ikke vi skal sette inn i et voksenfengsel. Og det er et barn som ikke uten videre, de er for farlige til å være på en barnevernsinstitusjon. Og vi er nå i gang med et arbeid som gjør at de skal være, tas hånd om, slik at vi beskyttes, og slik at de beskyttes. Men unnskyld, hvorfor er ikke det, hvis det er et hull, hvorfor er ikke det tettet for lengst? Jo, men dette hullet har... Ja, nei, altså... Det var noe sju uten justitsminister som kom og gikk, men dette arbeidet... Jo, men hør nå, vi leverer nå politikk for å ta tak i dette. Det skal være raskere dom, raskere oppfølging. Det er kommet 370 flere politifolk ut nå i de områdene av de byene som er mest berørt, for å ta tak i dette. Og så skal vi også sørge for å ta gjengene. Dette er et problem i Norge. De gjengene må vi inn med politi, med etterretning. Vi må ta fra dem biler, kniver, penger, klokker som er statussymboler, for de rekrutterer disse unge. Senker du lavalderen, sier du liste her, så kommer de til å rekruttere 13-åringer og 12-åringer som ikke engang vet at kniv er farlig. Og derfor så er det et arbeid nå på gang for å beskytte oss mot dem, og sørge for at de som er barn blir tatt vare på, så de kommer ut av kriminalitet og kan leve med normalitet. Men Jonas, du vet at du har stemt imot nesten alle disse forslagene før i Stortinget. At ditt parti har stemt imot disse forslagene, enten fremmet av FRP eller fremmet av Høyre. For eksempel det med inndragning, det stemte dere imot for ett år siden. Inndragning av klokker og biler. Klokker og det man tjener på den type ting. Vi skal gå etter gjengene. Hvorfor gjorde du det? Stemmer det at du stemte imot det? Skal jeg lage frem en egen stemmer? Nei, stemmer det at du stemte imot det? Nei, jeg sitter i regjering, jeg stemmer ikke i Stortinget. Nei, nå arbeider jeg Hvem her mener at innvandring forklarer kriminaliteten vi ser nå? Opp med nå. 1, 2, 3, 3,5. Bare kanskje? En halv, ja. Ja. Men det er mye kriminalitet. Hva betyr det? Det er mye kriminalitet som ikke har med innvandring å gjøre. Ja. Sant? Men det forstår alle. Jo, men altså, det er litt med måten du stiller spørsmålet på. Hvis jeg får si...
Det er ingen tvil om at, at innvandrere overrepresentert i miljøstatistikken. Men de også overrepresentert i mye av de sosiale negative statistikkene, som gjør at vi vet at det høyere grad av kriminalitet, større utfordringer, sånn, den typen ting. Så det forklaringsmodeller på dette. Men det klart, hvis vi ikke god nok på integrering, så skaper vi også større grader av utfordringer og kriminalitet, for det henger sammen med at du ikke kommer godt nok inn gjennom skolen og alt det andre. Ikke som en unnskyldning, men det er en side vi må passe på, at vi ikke kan ta imot flere enn det vi klarer å få godt inn i samfunnet. Altså, i vårt partiprogram, og det tror jeg det kommer til å stå, så står det at innvandringen må stå i forhold til vår evne til å integrere. Og når av den gruppen vi snakket om nå i sted, så sier politiet 70-80% har den innvandrerbakgrunnen. Og men det har ikke innvandringen til nå gjort? Er det derfor du rekker opp henne? Nei, men jeg mener at det er en forklaring. For, altså, du stiller jo ganske sånne firkante spørsmål. Jeg rekker hånda i været fordi at ja, jeg har en... Ja. Og du rekker opp hånda. Erna har jo et halv arm tre ganger her, så jeg prøver... Ja, fordi at jeg er reflektert og tenker over... Hvor rundt omtrent i livet vil du ha stilt spørsmål? Nei, men altså mitt... Nei, jeg synes jeg så en rykning i ansiktet ditt da Sylvie var på sitt mest hissige her. Hva synes du om det hun sa? Nei, men jeg synes vi skal anerkjenne at det er faktisk mer voldskultur i familier, i en del innvandrermiljøer. De kommer fra land hvor det er vanligere å bruke oppdrag av vold, som en utfordring. Og det vi vet av disse talene er at veldig mange av de som utøver vold har også opplevd vold hjemme. De er altså både offre og gjerningsmenn i den situasjonen. Og da må vi gå inn og snakke. Og så er det jo det som er det helt særbiten med den ungdomskriminaliteten vi ser i dag, det er at den er så voldelig. Det er mye mer voldsbruk. Det er ikke det at det øker på stjeling og tyving, altså alle disse tingene, men det er faktisk den grove volden som utøves. Den filmes, den sendes, den blir til underholdning blant andre ungdommer. Du får heltestatus. Og vet du hva? Det er noe vi som foreldre også har et ansvar for å ta inn for alle. Dette bør man altså snakke om. Skolen må være inne, okay. Vi må snakke med alle om at det å forherlige vold, om det er seksualisert vold, eller om det er slåsskamp og annet. Vi er nødt til å gjøre noe med det, for det ødelegger både offre og gjerningsmenn fremover.